Oddevärlden. Ja vel. Så er det oss hjem. Ja. Upper Ten-juryen merker stadig oftere at mange mennesker utnytter sine små posisjoner for å skaffe seg litt personlig vinning. Ikke minst skjer dette gjennom såkalt inside... Ja. Inside... Jeg sier det da. Inside trading skal det være, ja. Der satt den. Der direktører i næringslivet, takket være sine stillinger, får sensitive opplysninger slik at de vet hvilke aksjer det lønner seg å kjøpe. Dette er ille. Ja. Men et enda styggere tilfelle opplevde juryen for en uke siden da filmparet Sven Vam og Petter Venrø utnyttet en direkte sending ene og alene med sikte på å kapre seg en listeplass. Dette er den styggeste blowout. Blowout. Ja, juryen har opplevd noensinne, og den sorterer egentlig under Miljøverndepartement. Vam Venrø truer nå med rettsak, men deres advokat... Tor Erlingstav skal det være. Nettopp. Han mener saken befinner seg i et rettstomt rom. Ja. En storsinnet jury strekker likevel ut en blodig hånd og tildeler Vam plass nummer 10A og Venrø 10B. Det er forutsatt at herrene gir juryen fritt leide. Det får vi håpe. Ja, vi får det. På plass 10C kommer i dag et kongelig innslag til tross for at prestasjonen er som hentet fra Vam og Venrøs siste film. Ex-kong Konstantin opplyste under denne sølvbryllupsfesten i København nylig at da hans svigefar... Ja, det er altså kong Fredrik av Danmark, det. Ja, da han fikk høre at grekeren skulle gifte seg med kongens yngste datter... Så låste han frieren inne på do. Det står en frier ut på do. Ja. Ja, men altså frieren, det vil si grekeren, er nå for lengst løslatt da, og er klar for inntreden på dagens plass 10C. Flott. NRK har gitt opp den vanskelige oppgaven å lage lørdagsunderholdning her hjemme i Steinrøysa. Ja da, og lørdag 7. oktober kommer russerne til unnsetning med 7 timers underholdningsprogram, forholdsvis uttrykt ledet, må vi tro, av Hans-Wilhelm Steinfeld. Som kjent er det jo like vanskelig å få en samlet norsk nasjon til å le foran TV-skjermen en lørdag, som det er å få et sovjetisk kollektivbruk da det ikke korn. Ja, og da er det selvsagt mulig at det motsatte kan komme til å skje. Ja, inntil videre da, en del sjudeplass for unge kjekke Hans-Wilhelm. Ja, du vet, dette går nok fint fra Bergen av. Ja. Sommertiden altså, er for lengst over nå, og de fargesprakende blomster som jo gledet og stimulerte oss alle i de varme, vakre julidager, det er nok visnet og blitt uinteressante. Det vil si, to av dem ble plukket opp av kontrollutvalget for etterretningstjenestene tidligere denne uken. Men såvel møbelhandler Arvid Engen... som NRK-reporter Arne Vam. Er det flere av dem? Ja, det er en annen Vam her altså. Ja, vel. Arne Vam virker tørre og lite spennende. Men takknemligheten skal vare litt lenger enn en sommer og en valgkamp. Og juryen vil derfor hedre de to som strevde så drabelig for å skaffe media noe å jobbe med gjennom uker som ellers kunne ha blitt så fredfulle og harmoniske. Delt sjetteplass altså på Vam og Engen. Der er den igjen? Ja, det er den samme, altså en annen Vam dette her. Ja, vel. Delt sjetteplass på Vam og Engen, og lykke til når de neste agurker grønnes. Flott. Det kan være vondt å slite under det kapitalistiske åk. Men vårt triste samfunnssystem gir også enkelte små belønninger til trellene. Ja, Norges kommunistiske partis politiker og med samt lege Harald Reppesgaard innkasserte i fjor 500 000 kroner i overtid, utenom det lille faste da på 350 000 kroner. Men nå klager Reppesgaard over mobbing og misunnelse fra andre utbyttede treller på den politiske venstre side. Men juryen... Merk seg det. Juryen er ikke smålig og belønner den røde og hardt arbeidende lege med dagens femteplass. Siden Reppesgaard er overlege i psykiatri, vil juryen likevel slå fast at det ikke kan være helt normalt med en slik innsats på overtid. Nei, men nå er det jo han som er fagmann da. Ja, så vi lar saken ligge der. Ja. Ja. På delt fjerdeplass har vi hentet 3 gamle slitere fram fra den borgerlige Tåkeheim. Jan Peder. Kjell Magne. Og Johan Jakob. Alle fortjener de en liten påskjønnelse for sitt arbeid med å bli enige om at begrepene ja og nei jo har nøyaktig samme betydning. Er det det? Ja, de skal ha det. Ja. Hittil har de forhandlet seg da fram til et samlet standpunkt om at det er viktig å være snill med småfuglene. Stor sak. Og neste uke går trolig med på drøftelser om julens betydning. Her ser vi altså. Juryen vil i alle fall takke herrene som nå sendes direkte tilbake til tåken på Sysebu. Ja. Sjelden har vi sett en slik enestående sans for timing. Timing skal det være. Mm? Timing. Ja vel, og presisjon.
Bare et par dager før prinsesse Märtha Louise blir myndig, rykker vår alles kjære Grete Knudsen fra Arbeiderpartiet ut med en erklæring om at Håkon Magnus, det er prinsen altså, ja vel, ikke må bli konge. Og at kronprinsesse Sonja hører hjemme i Høyre fordi hun jo for både forsvar og fordunder med Røde Kors også. Men hardbarkede republikanere er i dag så sjeldne at de må vernes. Og lille Grete påskjønnes med en verneverdig annen plass her. Flott det. Så var det fanfaren vår. Tirsdag gikk Kjell Bekkelund ut mot Egil Sundars grusomme terrorvelde i Aftenposten og erklærte at han hadde sagt opp sin kontrakt. Til verdens gang sa Bekkelund videre at han hadde fått tilbud fra avisen Dagens Næringsliv og ville starte der i januar måned. Hyggelig det. Onsdag kommer så følgende dementier. Sundar sier at Bekkelund ikke har hatt noen kontrakt og dermed ikke har noe å si opp. Dagens Næringsliv erklærer at avisen ikke har gitt pianisten noe tilbud, men han kan regne med stykkbetaling hvis han skriver hyggelige artikler kun om musikk. Bekkelund på sin side sier at han ikke har sagt noe som helst. Og VG-journalist Arvid Hjort Larsen sier han er vitne på Bekkelunds skarpe uttalelser. Juryen ber folk om forståelse for at den her er i villred. Men den nøler ikke. Nei, vi kan ikke det, for uansett hvordan dette henger sammen, Kjell er en verdig vinner. Kanskje tidenes verdigste. Til enhver tid og med enhver begrunnelse. Ja! Dette er glimrende. Heia Kjell! Heia Kjell! Stå på! Stå på! Stå på! Et muntert kaffebord i Honningsvåg satt Kjell Bekkelund i ivrig monolog. Carl-Henrik Grøndal ifra radioen var der og to mann ifra VG satt og hørte på. Sundar, han var tema, sett som blad fyk faen. Så Kjell tok alpelua si og gikk Dan. Det klang som slagverk under perfekt akustikk da Bekkelund med hælspark lukka døra da han gikk. Ja, for sånt kunne ikke finne seg i. Det var ikke det minste trivelig. Og tror du ikke journalisten skrev ned det han sa? Men Kjell hadde ikke tenkt det sånn, og de andre hadde ikke tenkt det sånn, men VG hadde tenkt det sånn, naturligvis. Det dura i kamera, kulepenn slang, det gikk så arka flagra, og så underleppa hang. Og Kjell kunne ikke stanse pressa, og VG ville ikke stanse pressa, så Sundar, han fikk Bekkelund til ostematen sin. Den neste dag var VG full av korrektiv, og Kjell, han hadde begynt i Dagens Næringsliv. Nå prisen Sundar som en pris med prima snus, de to var til og med blitt kompiser og dus. Men Sundar tente som et tønne tørka krutt. Så hadde Kjell vært ansatt, ville han blitt hivet ut. Og VG sto på sitt i salgbar klokkertro. Og Dagens Næringsliv, de skjønte ikke noe. For de hadde ikke ansatt den. Sundar hadde ikke ansatt den. Tror du ikke Bekkelund var ansatt av seg selv? Og han hadde aldri sagt noen ting, så ingen kunne ha hørt noen ting. Det er ikke hver dag en får hørt sånn savla rør. Det skramler i tomgods og tramp i klaver, og utenfor står leserne så store øyne og ser. De vet selvsagt ingenting om strengt tatt helt interne ting. Det er ikke det vi har i store riksaviser til. Takk, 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 Kjell, det holder det.
det var jo ikke Kjell da, det var Per Husby som spilte piano og Magnus Nilsen som sang, og stor og vedvarende og gjenta takk til Vint Thorsen for et spontant skrevet mesterverk.